Kjære gode venner, dette en hilsen til alle dere som skal på valgkampkonferanser i helga. Det fem av dem. Det i Møre og Romsdal, i Oslo, i Telemark, i Troms og i Aust-Agder. Jeg ønsker alle sammen lykke til. Vi må være godt forberedt til den kommunevalgkampen vi nå går inn i, slik at det blir de gode fellesskapsløsningene for eldreomsorg, skole og barnehager som kommer til å gjelde også etter valget. Selv gleder jeg meg til å møte dere i Oslo om noen timer, og i Aust-Agder i morgen. Lykke til alle sammen, og så ses vi.